Folke, som betyr bærekraftig matkunnskap. Å kunne ta i bruk råvarer som er lokale, og som kommer fra gårder og utsalg i nærmiljøet. Og på vår dag, den 16. oktober, så har vi tenkt at vi vil vise de som kommer på dagen, hvordan vi kan benytte oss av bærekraftig matvarekunnskap. Og da vil vi bruke lokal butikken vår, så vi vil bruke lokale matvarer og råvarer i tilberedelse av maten og også innkjøp. Og så har vi tenkt å skrive plakater, sånn at folk kan få informasjon om hvor henne det er kjøpt, og hvor henne det er. Og hvordan det blir tilberedet, og hva vi henter det henne. Det er det vi har tenkt å gjøre i forhold til matvarer.